Nei, jeg har ikke merket noen press rundt det, men det kan jo hende at jeg stiller naken på scenen, siden jeg har ikke kostyme enda. Jeg har jo mitt outfit som jeg skal ha på meg på lørdag, ligger jo på en båt på vei til Tyskland. For designeren hadde tatt med seg feil pose av Kiel-båten, så det vel I Kiel nå, tror jeg. Men heldigvis har han begynt å sy et nytt antrekk, så jeg håper at det blir ferdig og jeg slipper å stille naken. Men hva gjør du hvis det ikke blir ferdig? Nei, det tar vi da. Kanskje det blir en søppelsekk eller et eller annet. Vi får se. Jeg regner med at det blir klart.